Vi videre med alarmanlegget. Da skal vi se på sikkerhetsgrad i innbruddsalarm. Da tenker vi på grad 1, grad 2, grad 3. Vi starter med grad 1. Da står det kun å tillate brukt i boligen. Hensikten med boligalarmsystem er at ved deteksjon av en eller flere av tilstandene, innbrudd, brann eller vanlig kaos skal utløse alarm. Oppfanges av husstandmedlem eller av tredjeperson, slik at evakuering og skadebegrensning kan iverksettes på et så tidlig stadium som mulig. Boligen skal sikres slik at adkomst gjennom dør eller vindu til rom eller område der det oppbevares tyveri attraktive gjenstander detekteres. Her er det siste som sier boligen skal sikres slik at adkomst gjennom døra eller vindu til rom eller område der det oppbevares tyveriattraktive gjenstand detekteres. Hva betyr det? Da må dere sikre dere med detektorer og vindu med detektorer, og da er det tyveriattraktive gjenstander skal stå i et rom som er vindu og dører. Da må dere sikre det vindu og dører med detektorer. Det ligger i grad 1, og den kunne tillate i vanlig bolig. Det er ikke næringsliv. Da kommer den andre sikkerhetsgrad, grad 2. Lavest alarmgrad for bruk i offentlig virksomhet og næringsvirksomhet. Virksomheten skal sikres slik at alarm i ved eller umiddelbart etter inntrengning. Sikring kan begrenses til tyveri i utsatte områder hvis dette er mest hensiktsmessig. Virksomheten som er beskrevet i FG 121 besittelsesklasse B1 skal ved krav om innbruddsalarm ha den alarmgraden. Og da skal jeg vise etterpå hva er det som står på FG21, hvilken virksomhet er det snakk om. Og grad 3 brukes i næringsvirksomheter som særlig høy risiko for innbrudd, eller at det er spesielt viktige ting å sikre. Virksomheter som er beskrevet i FG 121 besittelsesklasse B2 skal ved krav om innbruddsalarm ha den alarmgraden. Virksomheter som er beskrevet i FG 21 besittelsesklasse B3 skal det krav om innbruddsalarm ha den alarmgrad, og i tillegg ha skallsikring. Detektor skal antimaskering. Funksjon som spesifiserer i stand for grad 3-produkter. Skallsikring skal sikre dør, vindu og andre åpning ved bruk av magnetkontakter, glassbrudddetektorer og lignende. Skallsikring det betyr at du sikrer hele området med detektorer. Alternativ bevegelsedetektor, gardinlins umiddelbart innenfor skala, og gi alarm ved inntrening. Det er romsikring. Det skal jeg vil si her. FG21, det skal vi se etterpå. Da sier vi det på, ja, hva er det antimaskering? Da du har en detektor som kan ikke maskeres. Hva betyr det?
Og da, hvis dere ser på Tilde, her som linke, regel innbruddsalarm, publisert F27, da ser dere på reglene. Men nå skal vi se litt på FG21. Da ser jeg det. Da skriver jeg på Google FG21. Nei. Da kommer den ut her. Hva som ligger der? Da er det her. Ja, besittersklasse B1 for næringsvirksomhet eller varer som risikomessig ikke naturlig hører inn under B2, B3 nevner for kan besittes i B1 benyttes. Kan besitterklasse B1 benyttes. Og da er da B2. Vi skal se på B2 her. Besitterklasse B2, næringsvirksomhet eller varer. Der står det kunstmaleri, auksjonforretning, eksempel på virksomhet, auksjonforretning, galleri, kunsthandel, patruljeforretning, rammeforretning, kunst eller aktivitet, teppforretning, og da videre, apotekvarer, står der bygg og anlegg, båtutstyr, båtmotor og lignende, datamaskin, elektronisk og optiske produkter, det ligger B2. Motorvognutstyr, pølseskinne, sportutstyr, sprit og vin, tobakk. Tobakk, da står det virksomhet som bensinstasjon, gatekjøkken, kiosker, tobakkfabrikker, omgrov. Og de er B2, i klasse B2. Besittelsesklasse B2. Hvis vi skal se på B3, besittelsesklasse B3, da må tenke på våpenforretning her. Eksplosiv, eksempel på være eksplosiv, eksempel på produksjon av lager av sprengstoff, fyrverkeri, lignende. Altså, B3, det er også klokker, gull, sølv, edelsten, frimerker, og da ligger det en gullsmedforretning. Dentaldepot med gullvarer, juvelforretning, myntforretning, sølvforretning, verksted, tannteknikk med gullvarer, urmerke, våpen og ammunisjon, forretninger, alternativ sikkerhet på B2, personsikring, børsmaker, klubbhus med våpen, sportforretning med sitt våpen, våpenforretning og lager. Det er B3 og B2. Og da er besittelse B1 her for næringsvirksomhet varer som risikomessig ikke naturlig hører til inn i under B2 og B3. Da bruker man da B1 på det. De som ikke tilhører på det der. Og det er FG121 som vi snakker om. Jeg håper dere googler også.